Kjære russ, vi også har vært der. For mange er det veldig gøy tid i vente med gode venner og fine opplevelser. Men for enkelte så er dette kanskje en av de tyngste månedene på VGS. Vi ser hvert år at ungdom blir ekskludert og at russetiden er en ensom tid. Vi vil oppfordre om å ta vare på hverandre. Inviter de som kanskje sitter alene på lørdagskvelden. Pass på at den som har blitt litt for full kommer seg trygt hjem. Og ikke minst, nei er nei. En annen ting vi ønsker at du skal ta med deg inn i russetiden, er å vite at politiet er der for deg. De tiltakene vi gjør ute er ikke for å være kjipe, men det er for at du, dine og alle rundt skal ha det godt. Så følg de rådene og påleggene du får. Vi er også alltid tilgjengelige hvis du trenger noen å snakke med, enten ved at du tar kontakt med oss ute, om du ringer inn til oss, eller om du sender en melding til nettpatruljen. Det er alltid bedre å ta kontakt med oss en gang for mye enn en gang for lite. Kos dere masse, men ta hensyn og ha en god russetid. Hilsen oss i politiet.